Tusen takk for invitasjonen fra Kommunalbanken og Norsk Klimastiftelse. Det har vært veldig mange spennende foredrag her i dag om et vidt spekter av tema. Så nå skal jeg da kort presentere grenseoverskridende klimarisiko. Jeg skal presentere en rapport som konsulentselskapet Ernst & Young utarbeidet på vegne av oss i fjor om konsekvenser for Norge av klimaendringer i andre land. Det er tatt noen viktige avgrensninger i utarbeidelse av den rapporten. Det er at det er kun fysiske klimaendringer som er vurdert. Alt annet ligger fast. Så er det ikke gjort noe egen forskning. Man har sett på eksisterende kunnskap og eksisterende forskning og gjort en skrivebordsanalyse av hvilke konsekvenser, risiko og muligheter finnes. Så er det lagt til grunn en middels temperaturøkning. Så det av de klimascenarioene som Hans Olav Hyggen presenterte tidligere, så er det som er midt på, altså RCP 6,0, som er lagt til grunn. Det er jo klart at i en verden som er stadig tettere sammenkoblet og stadig mer globalisert, så vil fysiske klimaendringer en plass kun gi sosiale og økonomiske ringvirkninger i andre deler av verden. Og i denne rapporten så ser man på økonomiske, politiske og sosiale virkninger i et nasjonalt perspektiv. Men sånn som jeg synes er tydelig her i dag nå, er jo at tilpasningene, de må skje lokalt. Og derfor så håper vi at denne rapporten skal være et kunnskapsgrunnlag som kan tas i bruk i kommunale klimarisikoanalyser. Først, ja, altså her er de ulike temaene som man har gått inn på i rapporten. Jeg har ikke tid til å gå inn på alle her i dag, men dere er velkommen til å lese litt mer om det i rapporten. Men hovedpoenget er at man ser på Norge, hvordan Norge er sammenkoblet med andre land, regioner, innenfor de ulike temaområdene. Og hvordan er eksponeringen for klimaendringer innenfor denne samfunnsområdet? Og da basert på den analysen så ser man hvor finnes det risikoer, og hvor finnes det muligheter. Først litt om global handel. Norge er et lite land med en relativt åpen økonomi, og det gjør oss veldig sårbare for endringer i den globale handelen. Og FNs klimapanel anslår at får vi en økning, temperaturøkning på 2,5%, 2,5 grad frem til 2050, så vil det være en nedgang på 2% i den globale BNP, og altså store konsekvenser for den globale handelen. Og da er det jo klart at vi som er en åpen økonomi vil bli påvirket av det. Dette kartet det viser sårbarhet for klimaendringer. Det er satt sammen klimascenarioene, sammen med sosiale og politiske indikatorer. Hvor robust er man for å takle klimaendringene? Og som dere ser, så er jo de landene som allerede har det hardt, som blir hardt rammet av klimaendringene også. Men hvem er det vi i Norge handler med? Jo, vi handler egentlig mest med dem som ligger i grønn zone. Men hvis man ser på verdikjeden til de varene som vi importerer, da er det et helt annet bilde. Da er det også inkludert komponenter fra rød og oransje zone her. Og hvis vi skal se på hvilke varer som er mest eksponert for å få endringer som følge av klimaendringene, så er det klær, tekstiler og forbrukerelektronikk, og ikke minst mat. Det var jo et spørsmål tidligere her om hva med matsikkerheten. Jo, 50% av jordbruksvarene som vi forbruker i Norge i dag, de er importert fra andre land. Det gjør oss veldig sårbare for endringer i jordbruksproduksjon, og FNs klimapanel er helt tydelig på at klimaendringene vil ha store konsekvenser for jordbruket. Og det er jo noen helt konkrete varer som de peker på at kanskje kan faktisk helt forsvinne. For eksempel sjokolade og kaffe. Hardt, men sånn er det. Så hvis du ser på arabica-kaffe, som utgjør 70% av produksjonen av kaffe i dag,
så forventer man at det kan faktisk reduseres med 90% i tidsperspektivet fram til 2080. Så er det jo en vare som vi produserer mye av, det er fisk. Og i rapporten så peker man på at her er det faktisk noen muligheter. Her er det muligheter for med økte temperaturer i havet, så kan man få en økt fangstpotensial langs norskekysten. Men det er ikke et udelt bilde, for det er også risiko for at økte temperaturer kan ødelegge fiskehabitater, og det er fare for havforsuring. En annen mulighet for Norge er jo transportruta i Arktis. Når havisen smelter i Arktis, så vil man kunne se at det er muligheter for økt økonomiske gevinster for Norge. Altså denne røde ruta fra Norge til Øst-Asia forventer man økt handel. Men her er det jo heller ikke udelt positivt. For den sårbare arktiske naturen vil jo være veldig utsatt, da, gitt at man har handelsruta gjennom der. Så det krever jo i så fall veldig sterke reguleringer og tiltak for å ta vare på den. Innenfor temaområdene finans og infrastruktur, så er det jo sånn, at det vil påvirke norske selskap og norske pensjonsinvesteringer i utlandet. Det har vi jo fått hørt om fra Åmund fra Oslo pensjonsforsikring tidligere i dag her, om det har stor påvirkning. Og innenfor infrastruktur så er jo vær og klima allerede den største trusselen, og det vil man kunne forvente mer av, og det vil også begrense flyten av mennesker og varer over landegrensene, og vil kunne få påvirkning på den måten. Innenfor temaområdet mennesker, så har de sett på turisme, helse og migrasjon. Men det er innenfor migrasjon at vi ser den aller mest dramatiske konsekvensen. Det her kartet viser Bangladesh, og det er jo et land som opplever en sakte drukning. Over 100 millioner mennesker bor innenfor de her røde områdene som er utsatt for havnivåstigning. Nå er det ikke sånn at alle de 100 millionene automatisk kommer til Norge, men hvis vi ser på hvilke faktorer som påvirker migrasjonsstrømmene, så er det jo sånn at historiske migrasjonstrender er med å påvirke. Hvilke land har Norge fått flyktninger fra før? Jo, Pakistan, Sudan, Somalia, alle land som vil bli hardt påvirket av klimaendringene. Det er ingen tvil om at klimaendringer i andre land vil påvirke Norge. Man har oppsummert det så fint som med tre U-er. Mer usikkerhet i handel og matforsyning. Mer uforutsigbarhet i finansmarkeder og infrastruktur. Og ikke minst mer ustabilitet i sikkerhetspolitikk og migrasjonsstrømmer. Etter at vi publiserte denne rapporten, så har jo også klimarisikoutvalget satt dette temaet på agendaen. De har sett på den fysiske klimarisikoen og delt opp i direkte virkning og indirekte virkning. Den direkte virkningen her, det er klimaendringene i Norge i dag, sånn som vi har hørt om i foredragene tidligere, havnivåstigning og de store truslene fra det. Men klimarisikoutvalget sier at på lengre sikt så er det den internasjonale dimensjon, den indirekte virkningen, som vil kunne ha størst konsekvenser for norsk økonomi. Dette var jo bare en veldig kjapp introduksjon, derfor har jeg lagt med link til rapporten. Dere er velkommen til å se på den. Og så håper jo vi at dette blir sett nærmere på innenfor de ulike sektorene, sånn at vi får mer detaljer innen de her analysene. Hva vil det egentlig si for fiskerisektoren? Og så har vi fått utarbeidet en rapport i etterkant som ser på hvordan håndterer Nederland, Finland, Storbritannia den grenseoverskridende klimarisikoen, og hva slags tiltak har de iverksatt i de landene. Ja, takk for meg. Det er lagt med kontaktinformasjon til meg og til han som er kontaktperson i EU, hvis dere har noe konkret om den rapporten. Takk. Tusen takk.